det vi vokste opp med. Ja. Det er sånn ufrivillig appropriering av russisk kultur. Man sier jo det feil liksom, motsatt vei på andre kulturer. Ja, i dag vi jo sterkt uenige i det da. Nå vi den fienden på et globalt nivå. Så det står jo ganske... Det var en merkelig greie når det var krig da mot Ukraina. Det var Russland jeg skulle kjempe mot med tanke på at det er det jeg hadde vokst opp med. Og når man vokste opp i Finnmark, så mange østeuropeere rundt deg, både som kollegaer og klassekamerater og det som er. Og da når jeg også fikk høre at det var samer som ble sendt først i fronten, for alle de fattige fra landsbyene blir jo sendt først. Bare som, kan jeg kalle det for, i kjøttkverna. Så det var jo også en sånn ting, ok, ikke bare du kjemper mot russere da, som du har vokst opp med, men ditt eget folk også. Så dem vi møtte i Nordfronten for Kiev i starten av krigen var mest samer, russiske samer, som ble sendt dit fra russisk side. Og den er også litt kjip. Fullstendig utrente unge. Helt. Det er bare landsbyfolk, fattige landsbyfolk. Som ble gitt et våpen og en hjelm også inn. Så vi bare slaktet henne. Ja. Dessverre så er det realiteten. Det er veldig lite trening og veldig lite utstyr som blir bare sendt. Men Russland har jo bestandig hatt strategien da. De har folk nok til å gjøre det. Så det er en sånn greie hvor de sier at de sender bestandig 2, en med våpen. For når den første da går ned, så tar man bak han våpen og skyter videre. Og ikke det altså sånn i type under andre verdenskrig? Og det Alle kriger. De har folk nok, så de kan bare gjøre det. De kan bare pøse på. Husker Peter Warren var her med, som jo også har vært med i som er med i Fritt Ukraina, som hjelper med, du vet jo sikkert hvem det er. Hvem det? Fritt Ukraina. Han Petter Frølik? Ja, stemmer. Og han fortalte, Peter Warren som har vært gjest her 2 ganger tidligere, som er med i, og tidligere elitesoldat, har vært med på liksom disse her turen til Ukraina med militært utstyr, sa også at han hadde snakket med folk som var langs fronten og sa at det var noen soldater han pratet med som sa at det var bare på et visse steder langs frontlinjen så kom det bare russere på russere. Uten, altså nesten uten, sånn som du sa nå da. Altså, og de bare skjøyte ned, at det ble hauger med lik, hvor det kom nye mennesker over, og til slutt så var det han soldaten måtte se over på offiseren sin, som er historie fra Peter Warren her, så er det sånn, skal vi bare fortsette å skyte? Ja, ikke sant? Og til slutt gikk de tom for ammunisjon, altså det stoppet ikke. Altså historien er mange, men jeg kan med hånden på hjertet si at det er faktisk sånn, det er enkelte plasser vi har vært på oppdrag hvor det er bare å skyte, for de er overalt. Det er sånn maurtue, hvor du bare skyter, og alltid så vet ikke jeg selv heller hvor de er. Husk på at det her er folk som har vært en melkebonde, eller trailersjåfør, eller advokat, og blitt gitt en rifle og sendt ut i krigen. Så de har ikke noe der å gjøre, vet ikke hva de gjør. Hvordan vet vi det, at det er det bare at man ser at det er fullstendig utrente soldater? Ja, man ser det, soldater, men det foregår også på begge sider, ikke sant? Det foregår på ukrainsk side også. Sånn at det er veldig klart å se hvem som er en profesjonell soldat, hvem som ikke er det. Så ukrainere også har... Ja, masse. Sånn at på oppdrag så ser man, ok, man kan prøve å plaffe deg ned, og plutselig kommer noen springende som ikke engang vet hvor de er. Russerne kommer springende på våre side, for de skjønner ikke hvor de er. Å, herregud. Ja, og da står vi også like overrasket som dem, så hva gjør du her? Sånn at det er full forvirring. Så hva står med våpen? Blir skutt ned der og da, eller så bare tatt til fange, eller? Blir skutt der da. Å, herregud. Ja, de kommer springende, sant? Overrasket over at de plutselig havner hos oss, og vi overrasket at de plutselig havner hos oss, men da er det sånn der, ok, hvem skyter først? Så de vet ikke hvor de er, de vet ikke hva de gjør. De bare er der. Vi må komme til dette kaos. Det er det aspektet som er veldig nysgjerrig. Bare lurer på med sånn, det man har erfaring fra, skal vi si, en sivil person som meg, da, er det som godt utgangspunkt. Altså, hva er det man vet om krig? Jo, det er det man har med populærkulturen, ikke sant? Gjennom film, så godt som realistiske filmer, dokumentarer, beretningshistorier, men dette og kanskje også dataspill til en viss grad. Altså, det er sånn, men dette kaoset må vi jo bare sånn prate litt om ikke nå, eller i hvert fall etterpå. Så det, er sånn der, det må jo være noe av det sprøste å komme inn i være ved fronten med krig, og bare at det er fullstendig uoversiktlig. Ja, så det greia er jo at i dataspill og i Hollywood-filmer så ser man jo elitestyrkene da.
det helt annet spill det. Det er elitesoldater, da har du godt trent profesjonelle soldater som vet nøyaktig hvor de er og hva de skal. De har utstyr, de har support rundt seg, og de skal på combat missions, ikke fullskala krig. Du har ikke drafties, du har ikke krig. Du har elitesoldater på combat missions, det er veldig forskjellig. Det er to helt forskjellige ting. I fullskala krig som det her, så er det fullstendig kaos. Det er hele infrastrukturen har kollapset, samfunnet har kollapset, det politiske nivået er et kaos, lederskapsnivået er et kaos. Det er tusenvis av drafties som ikke har trening, kunnskap, utstyr. Det Hvordan ser man forskjell på hverandre? Hva er utstyr? Altså, har Ukraina har alle i uniform, eller har russere all uniform, eller er det bare et salig kaos? Ja, det er uniform, men det er jo dårlig stelt. Altså, man fer jo ut i vinterkulde med tynne, veldig dårlige uniformer, vester uten plater i hvert fall ikke plater som fungerer. Dårlige hjelmer, noen er for store, og alle av dem tåler ikke en kule. De har lite medisinsk utstyr og ingen medisinsk opplæring, lite ammunisjon, dårlige våpen som driver og jammer hele tiden, ikke noe våpen til alle. Ja, det skorter på begge sider, for å si det sånn. Sånn at der er det ikke så mye forskjell, men forskjellen er at Russland har så veldig mye mer folk, og så veldig mye mer ammunisjon enn vi har. Sånn at vi har ikke råd til å miste folk og ammunisjon, på det samme måte som Russland gjør i alle sine kriger. Sånn at for oss da, så er det jo veldig, veldig viktig at man har nok ammunisjon, at man har nok opptrening, at man ikke driver og kaster vekk folk. Vi kan ikke drive samme strategi som Russland gjør. Så hvordan skjer det med ammunisjonskonservering og sparing, og hvordan skyter man bare når man absolutt må? Jeg skulle ønske det, men da må folk også ha opplæring til det, og det har de ikke. Sånn at, ukrainske soldater? Ja. På begge sider. Men sant, hvis de fyrer av 10 artilleriskudd, så kan vi fyre av 1. Vi har ikke samme lagre. Sånn at vi må være mer påpasselige og beregne mer enn det. De kan bare fyre løs på oss bare for å slite oss ut og bare for å herje. Vi kan ikke gjøre det. Sånn at der kreves det da mer kalkulert kunnskap. Og det er veldig kjedelig da hvis du ikke har det. Og så er det noe da med å være forberedt, og der har jo Norge også måttet få opp øynene med å bedre føre var, i stedet for å havne i samme saks som Ukraina, at shit, vi er i krig, hva gjør vi nå? Vi har ikke utstyr, vi har ikke ammunisjon, vi har ikke opplærte soldater, hva gjør vi? Det er for sent da, å prøve i høy og hast å trene opp drafties på 2 uker og sende dem i en front, det går ikke. De er ikke klar for det. Og da blir jo resultatene deretter også. Hvor godt forberedt, det er ikke at kanskje du vet så mye om det, men hvor skal vi kanskje på nesten mentale planet, det er vanskelig kanskje siste øvelseorden og slagkraft, du må gjerne uttale det om hvis du vet eller har noe formening om det, men hvor forberedt er Norge på at hvis Russland bare tråkker over grensen? Ikke i det hele tatt. Ikke i det hele tatt. Hvordan kommer det til å utspille seg, tror du? Nå har de jo begynt å ta tak, og det er jeg veldig glad for. Men nå har jeg også sagt ifra til dem ganske lenge at hva er dere holder på med? Bare si dem, hvem er det? Norges regjering, Norges politikere. Når de da var dumme nok til å først ruste ned militæret, og så stå og se på i 3 år at det er en fullskala krig mot naboen vår. Så de vet driver og herjer med oss i nord også. Og så gjør de ingenting. Da har man ikke lært noe, og jeg så nå, det var forsvarssjefen eller noe, og sa at ja, nå har de fått opp øynene med tanke på krigen i Ukraina. Dere burde få opp øynene for 3,5 år siden. Å få opp øynene nå er litt sent. Nå driver diverse land i Europa og sender ut war pamphlets til sivile og ber dem forberede seg på krig. Dere må selv forberede dere på krig. De sivile, de skal bare evakuere. Det er dere som er forberedt. Militære, regjering. De er ikke det. Vi har ikke ammunisjon, vi har ikke nok trente soldater, vi har ikke sikret grenser engang. Så... Tror du dette er at vi hviler så enormt mye på NATO og USA at vi har ikke tenkt noe på det? Det er jo noe i alle kriger da, hvor det går i sånne bølger, og vi har havnet i den bølgen hvor vi tror vi er på topp. Vi er bortskjemt med at vi er Norge, og Norge er rik, og Norge er sikret, og Norge er respektert, og ingen går til krig mot oss fordi vi er Norge, og fordi vi har NATO og USA. Jeg tror denne krigen har gjort at man skjønner at kanskje NATO ikke er så sterk som vi trodde det var.
Og kanskje vi burde være litt mer forberedt enn avslappet. Vi har vært avslappet ganske lenge. Litt for avslappet. Sånn at det merkelig hvor fort folk ble bortskjemt i Norge etter 2. verdenskrig. Og hvor vant man ble til frihet og fred og føle seg trygg og komfortabel. Og hvis det da, sånn som folk har sagt, jeg skjønner ikke at de i Ukraina ikke skjønte det her kom til å skje. Vi satt jo så på nyheten i flere uker at det nærmet seg. Ok, men reagerte dere da for noen måneder siden, når Kina og Russland drev øvelser i arktiske hav i Finnmark og drev og skjøt etter fiskebåtene våre? Reagerte noen? Nei. Og hvis de da hadde valgt å bare plutselig hoppe av båtene sine og trampe ombord i Kirkenes eller Vardø, da hadde vi også vært i samme situasjon som Ukraina, og ingen har forberedt. Det har vært fullt kaos da også. Så da kunne ukrainerne sagt, ok, skjønte dere det, hvor skjønte ikke dere det? Sånn at vi litt for vant til at vi føler oss heldige. Vi Norge, her grenser, og ingen tør å krysse den. Ja, vi tenker, kanskje vi bare tenker Norge også, vi tenker bare NATO. Her går grensen til NATO, angriper du oss, så angriper du hele NATO. Og det det er den sikkerhetsgarantien vi lever åndet etter da. Ja. Men så har man jo sett da at russerne kan slippe unna med hva de vil. Det er ingen konsekvenser. Politikerne har sagt, ja, vi kan sette sanksjoner og det. Det har ikke fungert, det er ingen som bryr seg om det. Og nå da, ok, NATO prøver å true, men mot hva da? Russland har jo nå Nord-Korea, Kina, Iran, Sør-Amerika. Det er mye atomvåpen i sving. Det er mye ammunisjon i sving. Hva NATO skal stille opp med da? NATO har drevet og rustet ned og vært så avslappet at jeg vil ikke vært så sikker lenger. Hvordan har du diskutert det med liksom, noen av dine soldater, offiservenner, ektemann? Altså, hvordan ville dette foregått i et norsk perspektiv, krig mellom Norge og Russland? Ja, altså forsvarslinja går jo i Lyngen, så Finnmark blir jo gjenoffret på lik linje med 2. verdenskrig. Hvor regjeringen sa at Finnmark bare skal offres til Russland, drit i dem. Og så man skal bare bli sendt til egne reservat langs kysten. Så allerede første stund så er jo Finnmarks befolkning fucka, for å si det mildt. Og Norge er et veldig lite land. Det tar tid å mobilisere styrker for å prøve å stoppe dem i Lyngen. Og da er det nok for sent, fordi de kommer mannsterk og er veldig forberedt. Så hvordan det skulle ha skjedd i Norge nå, det vet jeg ikke. Når ikke vi har ammunisjon nok til å trene soldatene våre, hvordan skal vi klare å være forberedt? Så da ville det jo kanskje vært et sånn Polen-tilfelle da, 2. verdenskrig. Hvor det rett og slett bare blir en kort prosess for Norge, og så blir resten av Europa å stå i krig. For Norge er jo nå, de driver og kriger mye om det arktiske områdene, ikke sant? Og hvor går ruta der? Via Norge. Tenker du Svalbard blir den ultimate NATO-testen? Jeg tenker hele den arktiske treaty-området. Du har jo hele kystlinja som går fra Russland, Norge, Svalbard, Grønland, Alaska. Og de kriger jo allerede om det politisk sett mellom Russland og USA og til dels Kina. Sånn at det er jo ting da som vi også har vært litt for trygg på verdenskartet. Men ja, hvis man burde ha lært noe hittil da av hvordan Russland opererer, så er det litt sent å prøve å forberede seg 3,5 år etterpå. Hva tror du konsekvensene som for Finnmarks befolkning er at hvis russerne går over grensen? Tror du da de må evakuere. De må umiddelbart. Hva venter finnmarkingen hvis de møter russerne? Død. Det er ingenting annet enn død. For de tar raskeste vei for å komme seg fra A til B. De driter i hvem som står i veien. Alt og alle er et mål. Så du blir torturert, voldtatt, drept. Det er ingenting annet som kommer til å skje. Så må man huske på at veier blir sprengt, broer blir sprengt. Sånn at hvis man ikke er rask da, og har tenkt seg litt om før det skjer, så ligger du dårlig an. Hvis man velger å bli igjen og tror at ja, men jeg er jo sivil, jeg er norsk. De driter i det. Så da har man valgt en trasig skjebne da, hvis man ikke evakuerer. Ok, fra geopolitikk, vi kommer sikkert innom vi kommer til det etterpå, tilbake til Sandra. Så vi hopper tilbake til kronologi. Vi har hoppet litt inn og ut her nå, men jeg tenker vi må få
høre litt mer om for jeg har jo et spørsmål her, hvordan ble du rekruttert? Men det har du jo svart på allerede, at det var jo bare, dette visste du, dette var den tingen, på en måte den brikken i livet ditt som manglet. Men hva gjør du i det? Hvis jeg forstod deg riktig, at mentalt så det bare et eller annet som bare sånn, yes, jeg skal til Ukraina. Men hva gjør du da? Altså, hvor begynner du? Og hadde du militær erfaring i utgangspunktet? Og hvem ringer du? Hvor signer du opp? Hvor? Altså, jeg var i USA. For jeg pendlet mellom USA og Norge på det tidspunktet. Mesteparten av min vennekrets og mitt miljø det amerikanske militæret. Mesteparten av vennene mine har combat experience fra Midtøsten og Afrika. Og mesteparten av dem tilhører